Hei, Målfred! Faen! Se her nå, din idiot! Jeg ba deg om ikke å skrike så jævlig! Se her nå! Kaffe på hele meg! Helvetes tulling! Du ser så sinna ut! Jeg er ikke sinna! Hva? Jeg er ikke sinna! Målfred, i dag har jeg fått en sånn liste over alle grønnsaker som er sprøytet med gift. Er det fordi at alt annet er skadelig da, eller? Nei, alt annet er dødelig. Endelig skal menneskeheten bli sunn og frisk igjen. Har du tatt den der gullklimiksen din i dag, da? Ja, det er den eneste vi har, ja.